Ja, president, hvis man skal gjennomføre store nye reformer, både i kommuner og regioner, så burde det vel vært at man visste hva man skulle bruke de regionene til. Og jeg registrerer meg, og det gjør man jo ikke, og jeg registrerer at regjeringen og statsråden ikke er spesielt begeistret for at befolkningen skal vite hverken hvilke økonomiske konsekvenser disse reformene skal ha, eller hvilke oppgaver disse nye enhetene skal ha ansvaret for. Og de er heller ikke spesielt begeistret for at befolkningen skal kunne si sitt gjennom en folkeavstemning. Og president, i svaret til Senterpartiet, så svarte statsråden på spørsmålet om han så noen problemer i at de som har økonomisk interesse i å tilrettelegge for undersøkelser og ikke folkeavstemninger, skulle være de som gir rådet. Statsråden svarte nei. Jeg vil spørre hvorfor og hvilke argumenter er det som taler for at de med økonomiske interesser skal være de som rådgir både departementet og kommunene? Statsråd Sanner. President, det er jo faktisk slik at kommunene tar selvstendige beslutninger. Kommunal- og moderniseringsdepartementet har anbefalt innbyggerundersøkelser. Og grunnen til at vi gjør det, det er at vi mener at det gir lokalpolitikerne det beste beslutningsgrunnlaget når de skal bestemme seg for hvem de eventuelt ønsker å slå seg sammen med. Og så har jeg full tillit til lokalpolitikerne. Om de da ønsker å velge en innbyggerundersøkelse, folkeavstemning, eller ønsker å høre innbyggerne på annen måte. At dette innbyggerundersøkelsen, at skissen til det ikke er utarbeidet i departementet, det tror jeg er en fordel. Jeg tror det er en fordel at de som har kunnskap om hvordan slike innbyggerundersøkelser skal utarbeides, at de gjør det. Og så er det lokalpolitikerne som bestemmer om de ønsker å bruke det eller ikke. Og for å gjenta det, jeg har tillit til at de tar kloke beslutninger lokalt.